Hello! Idag så tänkte jag ta dig med på en liten matlagningsvideo. Kokkeler med Nelly. Yeah! Men jag vet ikke hva jeg skal til middag, og greia er at jeg har så sykt mye mat. Nei, ikke si jeg må på butikken. Ikke si jeg må på butikken. Jeg må på butikken. Ja, fuckings poteter. Glem det jeg fant i kjøleskapet. Hei. Er det huleboeren som bor i mørket? Hvorfor mamma sier akkurat det samme? Seriøst? Plopp, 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 plopp. Hvorfor gidder jeg? Hvorfor er det så jævlig mange stygge gutter i Oslo? Jeg har fått en superlike. Fordi vi snakker om Norge, ikke bare Oslo. Nå. Stakkar, den er ikke så stygg. Det er ingen som er stygg, Nelly, den er bare mindre pen, ok? Ja, den var fin. Men så står det, vær så snill, les infoen om meg. Jeg er for å finne noen å ha sex med, eller noen som vil bytte nudes. Nei, vent da, det står faktisk, jeg er for å finne noen å ha sex med, slash, eller noen som vil bytte nudes. Det som er litt gøy med, eller det som jeg synes er gøy med Tinder, det er når jeg liksom møter folk som jeg kjenner. LF. Hva heter det? Har du troet på at du finner lykken på Tinder da? Nei, overhodet ikke. Hva bra søt, ja. Men hvis han hadde vært, hvis han her hadde vært på Tinder, så hadde jeg svart på høyre. For det første, så er det en god kompis av meg, det er Jonas. Og for det andre, så er det gøy at gutter tør å kødde med sånne her ting. Men jeg hadde svart på høyre på han her i hvert fall. Han er søt da. Selv om han er en dust. Han er en dust. Med Tinder har ingen fine gutter. Orker ikke.